Bores Boatin. Hei og velkommen til en ny episode av Næra Saka. Jeg heter Liselle Bang, og i dagens episode så tar vi et dykk ned i primærnæringene her i sjøsamiske områder. I dag har jeg besøk av 2 gjester her i studio. Og jeg vil gjerne introdusere, jeg tror jeg starter med deg først, Arnt Ring. Jeg skjønte sånn at du er fra Rognsund, eller nærmest bestemt på Seilaren, vokst opp i en fiskarbondefamilie der. Ja, det stemmer det. Ja, velkommen til deg. Takk. Og så neste gjest, da snur jeg meg andre veien, vokst opp på Mortensnes i Nesseby, også i kombinasjonsnæringa. Aile Johansen, velkommen. Takk. Ja, i dag så snakker vi altså om fiskarbonden, og det er jo en sentral og langtlevende tradisjon som flere personer i sjøsamiske områder har tatt del i. Deriblant dagens 2 gjester. Så dere har begge vokst opp i denne næringen og i denne leveveien, og i litt ulike tider. Dere er jo litt ulike generasjoner, dere 2. Jeg tror vi må starte først med litt sånn definisjon her. Hva er fiskarbonden? Fiskarbonden, det er en som ikke har sommerferie, holdt på å si. For om sommeren så må man ha slåtta og alt. Og det er litt å gjøre det hele tiden. Du kan ikke bare reise på ferie og etter at fisk er ferdig, sånn som jeg gjør nå. Sånn som du gjør nå, ja. Latte dager nå, du kan få på ferie. Ja, nei, ja, det er noe sånn. Ja, det er jo en kombinasjon av 2 næringer da, eller 2 yrker, hvor det er en som, altså en yrke er bonde, og det andre er fiskeyrke. Så det er jo, som man sier, en jobb da, hvor du ikke har ferie, for det er jo 2 yrker som er basert på sesonger, som da sesongene går om hverandre. Så når det er rolig på havet, så er det nok som skjer på gårdsdrifta, og så når det skjer noe på gården, så er det gjerne rolig fiske. Ja, for fiskarbonden, det høres ut som et ord vi har lagd her og nå, sammensatt av 2 yrker, men det er altså en kombinasjonsnæring som og har vært vanligere enn man kanskje tror. Her i områdene i hvert fall. Ja, der jeg var vokst opp der på Seilaren, det var nesten alle hadde. Det var ikke så mange sauer, det var noen sauer vi drev med. Men da var det mest eget hus, også til naboer kanskje, men det var jo ikke noe sånn at det var stordrift for ikke, men det ble jo, det måtte nå gjøres alt, og passes på, og hentes og klippes. Drev ikke butikk av det den gang? Nei, det var noe, i alle fall ikke våre stift, det ble ikke noe butikk av det, men det var noe, vi hadde noe kjøtt og alt, så slapp å spise fisk hele året. Så det var jo, så hadde noe kjøtt nok i alle fall. Aili, du er jo også vokst opp i fiskarbondekulturen. Hvordan i Nesseby? Ja. Hvordan har det vært? Det har jo vært fint å vokse opp med både fiske og fjøse, både for hvor mye jeg har lært tidlig, og det er bare det med arbeidsmoral og alt sånn, men også å kunne være med dyrene og ja. Jeg synes jo det her er litt artig at jeg faktisk var så heldig å få dere 2 her i lag i denne episoden, fordi dere er jo av litt ulike generasjoner, så jeg ser jo på det som et lite generasjonsmøte det her. Arnt, da du var ung og vokste opp på gården med gårdsdrift og fiske på Seilaren, hvordan var den barndommen? Den var egentlig fin, skal jeg si det. Den har jeg ikke ville vært uten. Det var jo jobb, holdt jeg si, hver dag, hele året. Vi var jo aldri på ferie. Sånn, ja, vi kunne, nei, ja, kanskje det Hammerfest. Det var noe lengste vi reiste. Så det var jo, når du kom hjem fra skolen, så hadde du enten å gå i fjøsen, eller ned i fjæra og hjelpe foreldrene å sperre fisk og henge på gjelen og sløy og så man kom hjem, så ble skolesekken på Sneskaven, og så gikk vi bare rett ned i fjæra.
Ja, det høres ut som en fin barndom. Fikk dere lommepenger? Ja, litt. Det var jo ikke så mye, men det var noe så vi fikk gå på butikken og kjøpe litt karamell i ny og ne. Ja. Ja, så det var ikke så mye å hente, men det var sånn det var. Ja. Ja, så man fikk god arbeidsmiljø. Så det tror jeg henger igjen i dag også, at man stod på. Men man hadde jo fri innimellom, det hadde man jo. Så man fikk noe lekt nok også. Så Litt gårdsidyll, bondeidyll, men samtidig hardt arbeid. ja. Må ha begge delene. Ja, så før man gikk på skolen, så var det i fjøsen og matte sauene. For de var jo, mor mi, hun jobbet jo på internatet der ute, så når hun hadde morgensvakt, så var det min jobb å gå i fjøsen om morgenen. Så det var kanskje litt fjøslukt med av og til, men det hørte jeg aldri noe om. Så det skiftet ikke klær eller noe. Så jeg tror alle var vant med det, så det var ikke noe å springe og dusje etter før man gikk på skolen, så det gikk kjempebra. Hvor mange sauer hadde dere? Nei, vi hadde 10 sauer. Ja. Ja, det var det vi hadde, og så fikk vi noe lam med. Så. Men det måtte noe gjøres, den jobben også. Ja. Så drev far min som fjordfisker. Så han var så å si hjemme hver dag. Ok, for han var ikke så langt unna. Nei, han var ikke så langt unna. Så da var det jo fisket i fjordene. Og du tenkte ikke å gå til havs for å få fisket, sånn som i dag. Så det var egne gytefjorder som fisken kom inn i. Ja. Så vi så jo garnendene fra kjøkkenvinduet. Så det var veldig, veldig fint. Ja, men den tiden er nok over nå. Ja, ikke sant. Det er kanskje ikke helt samme fiske i Rognsund nå som da? Nei da, det er veldig forandret. Så det er ikke fisk mer som kommer på de her gytefjordene vi var vant med før. Så det er liksom helt slutt. Men den gang så drev man vel kanskje både fiske og gårdsdrift litt mer sånn for matauk, ikke som jeg var inne på i sted butikk, for seg selv? Nei, fiske var jo mer inntekt, det var det. Det var det? Ja, det var det vi skulle liksom leve av. Så jordbruket vårt, det var bare sånn til å ha eget husbruk. Ja. Man slapp å kjede seg når man kom hjem. Ja, slapp å kjede seg, ja. Ja, hva tenker du, Eileen, når du hører han fortelle sånn han vokste opp i sekken i sneskala og sprang i fjæra og tok morgenstellen og mamma selv var på jobb, og ligner det litt sånn som du har hatt det? Jeg kjenner meg jo igjen i mye, men det var jo litt mindre arbeid til oss ungene, så ung. Vi var enda litt mer sånn, kom og gi kopplammen litt melk, eller sånn, være litt sånn, løpe unge rundt og hjelpe til med litt sånn lett arbeid, men det er jo mye som høres kjent ut med å hjelpe til, og det med at man tenkte, det var ikke akkurat sånn at begynte å jobbe og fikk lønn, og man så på det som en sånn jobb for å tjene penger når man begynte å hjelpe til først. Det var egentlig bare sånn, nei, det er forventet at vi gjør når vi holder på med det vi gjør, så det var jo først når man ble litt eldre at man, i stedet for å ta oppvaskmaskin, så kunne jeg være å ta litt fôring. Ja, ikke sant. Så får man litt ukepenger. Ja. For hvordan var det hos dere? Det var faren din først som drev både fiske og gård, eller var dere en familie om det? Nei, faren min, han tok og plutselig fant ut at han skulle kjøpe sauebruk da. Så han startet jo helt fersk og kunne egentlig ingenting. Og satt i gang med det, så drev han med bare gårdsdrifta da i noen år før han kjøpte seg fiskebåt også. For da så han jo flere som kombinerte gårdsbruk og fiske der i Nesseby. Så ble han nå en fiskarbonde. Før nå i de siste årene så er det min mor som har tatt over drifta. Og så har jo jeg også fått egen fiskebåt da. Eller kjøpt egen fiskebåt. Jeg har ikke fått den gratis. Nei, det koster litt med en sånn en. Det koster litt, ja. Men skal vi se, du var jo også litt inne på det her i sted, Arnt, at da mor din var på jobb på internatet, så tok du fjøsstellet, og far din var mye ute og fisket. Var det litt sånn arbeidsfordeling? Mor tok fjøs, og far tok fiske? Ja, det var nok det, ja. Så han gikk jo tidlig på sjøen sånn, for å levere om. Så han måtte jo gå sånn i 5-tiden, altså. Så gikk jo mor mi på jobb 7, så da var det liksom min jobb. Ja. Ja.
å få fôr til de sauene. Ja. Så men det var jo en snarere affære, så det gikk noe fort. Så. Men det måtte jo gjøres. Ja, alt må gjøres, alt må gjøres. Det er jo dyr man må gjøre, så det er mye arbeid. Hvis vi klarer å bringe dere litt tilbake på mimringa her, hva er ditt beste minne fra oppveksten med fiskerbondekulturen? Det er jo fine minner fra, blant annet ett minne, men det går jo mest da på landbruket, men hvor vi skulle, ta litt tilbake av den gamle kulturen, og hvor vi skulle da herse på et jorde, hvor det var litt sånn, da fikk man litt den følelsen av at der skulle hele familien hjelpe til, og det kom andre venner med unger, og hvor vi da jobbet på og hang gresset på hersene, og hvor man fikk litt sånn, kjente på hvordan det kanskje var for 50 år tilbake, eller når de holdt på hele, ja, det var lagarbeid. Ja, for å herse, det gjør man ikke mye av i dag, men kan du beskrive litt hva det er å herse? Ja, det er jo da hvor man setter opp stolper langs jordet, og så har du en ståltråd i flere etasjer på en måte, hvor du da legger gresset som man har slått eller kuttet ned da, over hersene, så det skal stå til å tørke. Så må man jo vende på gresset også etter hvert for å få at alt skal bli tørt. Herser dere alt? Ja, det gjorde vi mye. Det var kun hersing. Vi hadde ikke annet å gjøre. Så det var det vi måtte. Vi hadde ikke silo eller rundball. Rundball, det fantes jo ikke i den tiden. Så det var jo helt så det var å herse all gress og få det på, og så ta det ned. Og som regel så var det floing det var jo varme, fine sommer, da kom det jo regnet kom jo, så da ble det veldig travelt med det, få det i høysjåen, så det var sånn det var. Ja, man er fryktelig avhengig av vær og vind, både som bonde og som fisker. Ja, det kjenner man på at det er ikke den letteste samarbeidspartneren å ha med. Nei, jeg tenker Aili, han Arnt sier at de hadde 10 sauer da han var liten og vokste opp på gården, omtrent det. Dere driver jo enda gård, har dere 10 sauer? Nei, vi driver litt større nå med ca. 170 vinterfôrer. Så vi har jo gården som en inntekt, som de da hadde hovedsakelig fiske, så driver vi jo med både sau og fiske som, ja. Så driver man jo, ting er jo blitt litt modernisert, og det kommer mye redskaper, og som gjør at det også er lettere å drive såpass stort. Ja, det er jo kanskje skjedd litt grønne endringer fra da til nå i hvordan man driver. Jeg tror vi lar den henge litt, så kommer jeg tilbake til den utover her i samtalen. Nå kan jeg fortelle om min beste sommerminne. Ja, fortell! Det er når vi hadde fått sauene på beite og begynte å fiske laks. Vi fisket i sjøen. Det var fint, for da kjørte vi med båten ut til en fjord som heter Borrfjord. Og der var vi hele sommeren og fisket laks. Jeg var ikke så stor i gutten da. Jeg husker de første gangene. Jeg klarte ikke å se ut gjennom roruset på farmen sin båt. Så jeg måtte stå på dobøtta. Den brukte jeg. Så jeg så ut, og da styrte jeg, og da sang jeg, og da koste jeg. Jeg var ikke stor i karen, men det husker jeg veldig godt. Ja. Og rørt ble jeg også. Det forteller. Sånt gjør inntrykk på en, altså. Det kan være virkelig fine dager å ha en sånn oppvekst. Ja. Jeg lurer litt på, kan dere prøve å beskrive, hvordan ser et år ut som fiskarbonde? Fisker man jevnt? Driver man gårdsdrift jevnt? Går det rykk og napp? Du sitter jo her i juni, Aili. Jeg måtte jo avtale det her, besøke litt med deg rundt lamminga deres, blant annet. Ja, vi kan jo diskutere om jeg egentlig hadde tid til det her, eller jeg skulle jo egentlig nå har vi jo hatt det hektisk i fjøsen, men akkurat i dag så skulle jeg jo nesten vært på sjøen i stedet for å fiske etter krabber, men det var akkurat en dag fri her, og
Så, men det er årsjul, det er jo litt sånn, hvor katt I på året skal man egentlig begynne, men vi kan jo ta sånn, folk flest regner med at det begynner I januar, så har vi jo, begynner det I fjøset med paring da, som går utover, altså det begynner I desember, og så går det utover I januar, og så skal jeg ta det sånn om hverandre, eller en og en? Kan ro deg gjennom året så ditt. Ja, da begynner det jo med paring I desember og januar, og så når paringen over, så har vi startet krabbefiske litt med det vi rekker, før vi da skal gå over I torskefiske I slutten av februar-mars, som da varer helt til lamminga begynner å... Så da det jo, og mens vi har torskefiske da, så det jo sauene hjemme I fjøsen, hvor vi da fôrer en gang om dagen. Og så innimellom fiske så må vi også få klippet de sauene I marstid. Og så begynner jo lamminga I mai-juni, og de lammer seg ferdig, så fortsetter vi med krabbefiske. Og så skal vi jo få de sauene på fjellet og jordene. Eller først går de på jordene, og så sender vi dem på fjellet. Og da, når de på fjellet, så har vi en god sommerferie, hvor vi kan vaske ned fjøset og ordne gjerder og alt som har blitt satt på vent I vintersesongen for å fikse da. Og så kommer jo, og før vi sanker sauene ned, så må vi jo ta slåtta, så vi har høyt I vinteren. Så det jo sanking, og her det har vært litt dårlig seier de siste årene, men for 2 år siden kanskje så fikk jeg kombinere at jeg var på seifiske samtidig som de da sanka sau ned, og så var jeg og hjalp dem på ettermiddagen da til å sortere og veie. Og så det klipping igjen I november, og så det litt rolige tider, hvor man da igjen har sauene hjemme og skal fôre en gang om dagen, så man kan nyte det lille lyset som på dagen og ta seg en skitur, eller før det setter I gang igjen I desember. Jeg skjønner hva dere mener med, jeg hørte ingen plasser inni der du sa ferie, så jeg skjønner hva dere mener med at det vår form for ferie, det de kaller langhelg her for vanlig. Ikke sant, ja, oval weekend, det ferie. Arnt, nå har du jo snakket på innpust. Vet du hva jeg bruker å si I ferie? Jeg bruker å si, enten man på ferie hele året, eller så jobber man hele året. Det kan man definere det til. Sånn vil jeg si det. Ja, det handler om øyet som ser, kanskje. Ja, alle spør, har du tatt ferie nå? Ferie, sier nei, ferie har man jo ikke. Man gjør jo litt hver dag. Ja. Hva? Så enten man på jobb eller så man ferie. For man styrer jo sitt eget liv. Til en viss grad. Jeg pleier å si jeg min egen sjef, men samtidig så man jo blant annet påskeferien. Der pleier noen venninner å spørre om ikke jeg kan være med på fjell eller noe sånt, så sier jeg ja, jeg skal spørre sjefen om jeg får. Men der sa sjefen nei, for da det fiske, så da må man prioritere det som... Så man får jo styrt til en viss grad, men så må man jo følge de her sesongene samtidig. Men man kan jo fort en dag velge å heller ha fri på formiddagen og så jobbe på ettermiddagen. Så det jo deilig å kunne styre. Frihet under ansvar. Ja, det skikkelig. Du kan ikke gjøre som du vil om du har fri. Nei, det vel det. Man må jo hive seg rundt når fisken der, og når lammet kommer 2:00 på natta ute I fjøsen. Men så det jo fint med å kombinere de her, at det står jo på når det står på, men samtidig så får du jo variasjon I hva du gjør. Sånn at når det har virkelig stått på I fjøsen, så det ekstra deilig å endelig komme seg på sjøen. Og da man egentlig litt lei de her sauene, og så har man vært på sjøen, så kjenner man at nei, nå blir det godt å være I fjøset igjen, så... Variasjon, jeg liker også godt variasjon I hverdagene mine. Det fint. Jeg tenker jo når du forteller, Aili, om prater deg gjennom året ditt, det absolutt hektisk. Jeg ser jo bare for meg, av alle ting som begynte å tenke på, herre min, hvor mye utstyr det trengs for å drive både fisk og gårdsbruk. Jeg ser jo bare for meg, står der midt I
alt som skjer, og du, hvor er høygaffelen? Vi må gi høy til saua. Nei, der var fiskegarn, under der er den. Er det litt mye styr? Ja, men man har jo en viss man må jo lage seg litt sånn der er det og der er det, så du ikke står der plutselig med fiskestanger. Men ja, det er mye greier, så det er av og til man lurer på hvor har man satt den og klør seg i hodet, så er det havnet litt i, så man må ta noen gang og jeg holdt på å si, nullstille litt eller rydde sammen i sakene, så man merker når det har stått på med litt sånn hektiske perioder. Skjønner. Du, Arnt, du fortalte jo litt grann om oppveksten din her i denne kombinasjonsnæringen, men du har jo også i voksen alder drevet begge. Ja da, vi begynte jo når jeg endelig fant med noen å være i lag med, så begynte vi for oss selv. Så da drev vi jo i, jeg vet ikke, vi drev vel 15-20 år da, så vi ga oss. Hvordan var det? Gikk det bra, eller var det hektisk? Ja, det var mye hektisk, det skal jeg si det. Det var mye styr. Og så hadde man jo en liten jobb ved siden av i tillegg, til det fiske. Så det var masse å styre med. Man drev jo så småskaladrift med både fiske og jordbruk, så til sammen så ble det jo et utkomme, men det var jo ikke at det var fett akkurat. Men det gikk nå. Barn fikk vi, og alt var med i hele prosessen. Og det er også litt sånn arbeidsfordeling. Du direkte fiske, og hun stelte fjøsen, eller? Ja, det var litt sånn, ja. Men som regel så var man rodde jo mest hjemme der. Så man var jo mye hjemme. Så hjalp til. Men da var jo de her rundballene kommet, og silo, og så det var kaldt og frøsse det meste, så det var mye styr. Utvikling i landbruket også siden da. Ja, jeg hører jo hva som nå er. Nå hørtes det jo mye finere ut. Vi hadde jo litt hersing da inne da vi holdt da. Vi begynte i 84 med jordbruk. Da gjorde vi vår egen karriere. Vi kjøpte en gammel gård på fastlandet. Så drev vi der. Men det er jo derfor det gjerne blir en liten sånn familiedrift det her, spesielt når man kombinerer, for det er jo mye som skal gjøres, og mye som skal, så det er godt med å være flere om samme, ja, eller at man får fordelt litt grann et par arbeidsoppgaver i løpet av året. Det er en skikkelig livsstil det her. Ikke til å stikke under en stol. Nei. Nei, men det er vel desto viktigere at man liker jobben sin da. Ja. Jeg tenker vi har vært litt inne på det her et par ganger i løpet av samtalen, litt endringer fra hvordan det var før til hvordan det er i dag. Hvordan vil dere beskrive de her endringene? Du på Arnt, skal jeg se på deg først? Du som har levd lengst av oss. Hvordan vil du beskrive endringene i de her to yrkene, og det å kunne kombinere dem fra da til nå? Nei, det er jo verre nå. Jordbruket er blitt mye mer profesjonelt nå. De må jo drive bedre for å få overskudd i det. Det var nesten lettere før, eller lettere og lettere, men det er jo mye større enheter i dag for å drive. Du begynner ikke med 50 sauer nesten i dag. Det går nesten ikke. I alle fall blir det noe. Tilskuddene har gått ned til per sau. Det var jo tilskuddene vi levde av før. Jeg vet ikke hvordan det er nå. Men det er nok mer jobb nå. Og så er det vanskelig å kombinere fisk og jordbruk i dag. I alle fall her hvor vi er her i Altafjorden. For det er ikke fisk mer inne i fjorden, sånn som det var før. Du må bort. For å tjene til livets opphold. Og da kan man ikke være bonde og fisker samtidig. Da må i alle fall en være hjemme. Hva er grunnen til det, at det ikke er fisk i fjorden? Nei, det er ikke godt å si hva som har skjedd egentlig. Noen klager nå på, det er jo blitt mye oppdrettsnæring i alle fjorder, men... Nå høres jo det barndomsminnene til Arnt ut som de blir bare minner, da det er ikke helt kanskje gjennomførbart å drifte sånn som man gjorde før mer. Ja, det er jo noen som prøver,
Men jeg tror det er på vikende front, jeg tror det, i alle fall her i Altafjord. Det er ikke, de fleste gårdsbruk er jo lagt ned utover her på østsiden av fjorden nå, som har drevet med kombinasjonsnæring. Så det er det er en stor forandring. Og fiske er jo regulert alle veier. Og så for det andre så er det jo ikke fiskekjøp heller. Så, det er jo, så du må jo gå 2-3 timer bare for å få levert fisken. Ja, fiskemottak, det kryr det heller ikke av her. Nei. Og det er klart, det blir ikke fiskemottak heller hvis det ikke er fisk. Da stopper det selv opp. En er nok litt avhengig av hverandre her, tror jeg. Ja, nei... Men jeg er jo heldig og bor langs en fjord som enda har innsig av torsk og gyting, og så der hos oss så kan man enda fint kombinere, i og med siden jeg enda kan fiske nesten utfor stuevinduet. Så vi får jo ut og inn hjemmefra, så vi er jo hjemme hver dag stort sett med det fiskeriet vi holder på med. Livet er godt i Varangerfjorden. Ja, der er fint. Men Arnt var jo inne på det her i sted, at i dag er det nok mye store driftsenheter, og det her med å ha det fint hjemme med 10 sauer og litt sånn, det er kanskje ikke helt gjennomførbart. Dere drifter jo litt større, det må kanskje nesten være sånn i dag, Aili? Ja, du må nesten drifte sånn at det både skal være, altså at det skal være lønnsomt samtidig som du bruker så mye tid som det gjør, så du har jo ikke lyst på å jobbe gratis, og man har jo gjerne da over 150 sau når man først driver. Men så er det jo enda ikke blitt så lønnsomt å være bonde, så det er jo mange sauebønder som har en annen jobb og inntekt ved siden av. Og det er jo der jeg synes det er så fint å da være fisker ved siden av. Nå eier jo ikke jeg gård selv enda, så jeg trenger jo ikke å ta for mye så da er det fint å kunne ha en jobb som også er sesongbasert, og det er litt lettere at hvis det skjer noe i fjøset, så vet jeg at jeg har ikke en annen jobb. Jeg må møte på 8:00, og at jeg ikke kan at det er noen som venter på meg der, men at man kan styre det litt sånn som det passer seg mellom de to yrkene. Du eier båt, og du fisker, du har kvote selv, men du eier ikke gård enda. Er det sånn å forstå? Jeg har jo lyst til å ta over gården og drifte videre, men så er det jo noen utfordringer som kommer med det i dag, som man sier at alt er jo regulert, og det kommer jo lover og regler, og ja, dem som sitter med makt skal ha mye å si for hvordan man skal gjøre ting, både på godt og vondt. Ja, så det er kanskje kommet noen, er det sånn å forstå, kanskje noen paragrafer som gjør det litt vanskelig også å skulle kunne leve av en kombinasjonsnæring som fisker og bonden? Det er jo satt regler på hva du kan ha som biinntekt som fisker, og hvor mye du kan, et tak på hvor mye du kan tjene ved siden av. Og så er det jo også begrenset på det med at man ikke kan ha ansatte i annen virksomhet enn fiskeri da. Så det gjør jo det at det i teorien blir veldig vanskelig å kombinere fiske og gårdsbruk. Jeg kan jo ikke mye om det her, men jeg setter meg litt inn i det. Jeg har forstått det sånn at det er noe som heter blad A og blad B for fiskere. Og der er det litt forskjellige regler som gjelder. Ja. Noen som vil gi en liten sånn høvelig definisjon på hva er de forskjellene? Ja, blad B er jo det som kalles yrkesfiskere da, som har fiskeri som sin hovednæring. Og blad A, da har du fiskeri som binæring eller sånn fritidsfisker, hvor man da drifter med det som om man skulle ha holdt på med 50 sau på siden, litt for å ha noe å gjøre ved siden av. Men så har du jo litt forskjellige rettigheter som yrkesfisker enn bifisker, hvor blant annet det med tilskuddordninger fra garantikassa, sånn at du har en garanti på inntekt hvis det skulle skje noe med båten, eller at man
blir syk eller sånne ting, og det med pensjon. Ja. Og det med at du jo som yrkesfisker da skal ha hovedinntekter på fiskeriet og ikke på annen næring da. Ja, så du må passe på å være under... Jeg kan ikke tjene for godt på gården hvis Nei. jeg vil være yrkesfisker, men samtidig så vil man jo drive sauedrift med god kvalitet og få gode resultater, og da tjener man jo penger ut ifra det man gjør, så ja. Ja, er man god, så er det jo en risiko å tjene penger. Ja, det er jo det. Du er fisker i dag. Hva du er registrert? Hvordan blad er du på? Jeg er yrkesfisker på blad B. Blad B. Det vil si at da blir det i så fall gården attpå. Ja, da blir gården som en binæring, men så tar det jo tid å være sauebonde, så det er jo litt sånn om en annen, om hva man egentlig... Det er jo derfor man har lyst til å kombinere det, for man rett og slett vil drifte. Det blir jo ikke likt da, men forholdsvis likt med at det blir begge deler. Det er ikke som i gamle dager, det her. Nei, det hører jeg jo. Det er jo hårabud, men det er jo blitt i samfunnet i dag. Det er ikke alt skal måles i kroner og ører. Du kan ikke ta deg en fridag innimellom og noe omlagshuset da. Ja, nei... Jeg lurer på, tror dere at det er flere unge i dag som kan ha et ønske om å være fiskerbonde og kombinere fiske med gårdsdrift? Eller er Aili det eneste vi har igjen i Finnmark? Nei, jeg vil nok tro, i hvert fall der hos oss, hvor hvis man har lyst til å drive med sau, eller har for eksempel en gård i familien og har lyst til å overta, så er det jo mange som ser at det å drive med fiskeri ved siden av er en god kombinasjon, nettopp både på grunn av det med sesonger, men også for at det er viktig og en trygghet å ha 2 bein å stå på, hvis det er noen dårlige år i det ene eller andre. Og så er det jo, jeg synes jo det er få ting som kombinerer seg like godt i de 2 yrkene. Og da spesielt at hvis det er noen unge som kanskje kvier seg litt med å ta over gården, nettopp på grunn av det med at man gjerne må ha en inntekt ved siden av, som da kunne tenke seg å kombinere det for å vite at man blir å klare seg. Det er det jeg også synes. Jeg synes det er en veldig fin tradisjon i den fiskerbondekulturen. En ting er jo det kulturelle ved det. Det er veldig vanlig og har vært veldig viktig veldig lenge i sjøsamiske områder her. Så det er det ene, at det har en sjøsamisk kultur over det. Det andre er jo det du er inne på, det at det er jo så allsidig. Du har jo flere trygge bein å stå på. Går det dårlig i fiske, går det kanskje bedre på gården og motsatt. Så det er jo en trygghet, sånn jeg ser det. Ja, og så er det jo hvis nå de her reglene gjør det sånn at man ikke skal kunne kombinere det lenger, så blir det jo da et spørsmål, skal man drive med det ene eller det andre? Og så klarer jeg jo ikke helt til for meg hva jeg ville valgt. For hvis jeg velger fiske, hva skal jeg gjøre med all den tida hvor jeg vanligvis er i fjøsen? Og så, ja. Man har ikke lyst til å ta det valget. Man har jo lyst til å kunne drive med det videre, selv om, som Arnt nevner, at ting er jo blitt mer moderne, eller man driver på andre måter, så er det jo fortsatt en tradisjon og en liksom litt sånn indre med forfedre og sånn, at man driver med det som alltid er drevet med, og at det er enda noe i det med å kunne kombinere sånne drifter. Tradisjonsbærende kultur. Arnt, hva tenker du når du hører hvordan Aili har lyst til å Ja, det høres veldig fint ut. Ja? Det gjør det. At hun vil føre tradisjonen videre, ta over det foreldrene har jobbet med, og så ikke det bare legges bort alt. Så alt de har gjort med gården og brøtt opp jordet og fått bygd kanskje fjøs, så skal bare bli lagt ned. Eller. Så det er liksom, da får de eldre liksom, nei, det var nesten jobbet til ingen nøtte. Jeg
tenker jo også at du skal ikke starte en helt ny samtale her, men jeg tror vi fletter oss litt ned på distriktspolitikken også. Det å ha arbeidsplasser i distriktene her. Aili prøver jo å skape egne arbeidsplasser her, så det er jo også viktig det å huske på. Ja, som vi var innom på tidligere, det med hvordan det å vokse opp i enten gård eller fiske eller begge deler. Altså, føler jeg man kanskje også lærer viktighet eller litt sånn verdier rundt det med å ha dyr man kan være selvforsynt med, og det å drive med naturen, og spesielt sånn verden er i dag, og det blir snakket om å kunne være selvforsynt, og hvor man må få øynene opp, hvor viktig det er med i de mindre distriktene med, ja, det noen kaller kanskje små drift med det med å ha 150-200 dyr, og at man ikke mister alle de forskjellige driftene rundt omkring for hvor viktig det er å ha naturbruk og landbruk og rundt omkring, både for det å være selvforsynt, men også for at miljøet at ting ikke skal gro ned og alt. Hvor mye på en måte jeg tror er allmenn kunnskap satt i liksom, hva det heter. Her med tenk også, ja. Ja, hva som jeg tror er allmenn kunnskap i gåsøyer på grunn av hvordan jeg har vokst opp, og når man snakker med andre som ikke har samme oppvekst, at oi, det er rett og slett ting man ikke tenker over, at det at man har dyr på utmarksbeite faktisk gjør at det ikke blir grodd igjen, og at man har det man har rundt seg, og hvor viktig det er for hele samfunnet at vi har de her små brukene rundt omkring i distriktene også. Jeg tenker jo at noen må jo nesten produsere maten, og alle kan jo ikke gjøre som meg og sitte på kontor. Nei, det er sikkert det. Og det er som de sier at det har mye å si for denne handelsstanden og verkstedbransjen at det finnes mange små bedrifter som de kan selge tjenester til dem. Det er jo akkurat som i fiskeriene, og båtene blir bare større og større, og mindre fiskebåter, og da blir bedrifter lagt ned, sånne små bedrifter som driver i servicenæringen. Det er allmenn kunnskap i dag, at det er den veien det går. Det er bare politikere som ikke vil ta det over seg. At Finnmark tømmes for folk ut i yttersiden av de største sentra. Mange bekker små. Arnt, litt som på tampen, har du noen råd til Aili her å prøve å videreføre en kombinasjonsnæring, du som har levd noen år i den? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Hun høres ut som hun er godt oppdatert på det meste. Så, men ja, nei, hun må nok bare stå på. Hun har ikke fortalt om hun har fått seg hun har en mann som lurer i det fjerne. Aili, har du en mann som lurer i det fjerne? Han er ikke så fjern. Jeg har nå kjæreste samboer, så. Ja, vel, ok. Men når man er kvinne, så er det jo litt med barn og forskjellig, så da vil jo alt bli litt vanskeligere. Og jeg trodde du skulle si at når det kommer barn, og så lenge man har barn, og så er det bare å pøse på med unger, så blir det jo lettere, for da har du mer arbeidskraft der hjemme. Ja, det har du jo. Vi hadde jo tre unger. De var jo veldig flinke da vi vokste opp, så de hjalp oss jo. Det var jo så når vi var hjemme, så tok de seg av fjøsene til de ble eldre. Storesøster kom i de to minste i fjøsen. Så av og til kom de bare i nattdrakt opp og så under lamming, hva som foregikk. Så vi satt dem bare i et sauegard der, så da var de til de ble trøtte igjen. Så det ble veldig, veldig fint for ungene, og de lærer seg. Jeg vet ikke hvordan verden er egentlig. I dag, hvis du snakker med en unge, så snakker de bare om, i hvert fall guttene, om Messi, og det er fotball. Så det er liksom det handler om, og hva som leder Premier League, og ditt og datt. Det var litt andre. Men de som lever på en gård, de har litt andre ting å prate om. En egen type oppvekst, oppdragelse. Et siste avsluttende spørsmål som jeg kaster ut i rommet, så den som vil ta tak i det, får bare ta tak i det. Kan vi i dag i en eller annen grad snakke om et aktivt fiskarbondeyrke, levende fiskarbondeyrke?
det er jo det jeg synes er viktig å få snakket om, det å kombinere to næringer, blant annet landbruk og fiske, som fiskerbonden, for at det er mulig å enda kunne drive med de to som man alltid har gjort, så lenge man får de her politikerne og til å hjelpe litt og endre på et par paragrafer, så det lar seg gjøre i, ja. En liten bønn den veien. Da lurer jeg på om vi begynner å gå mot slutten av dagens episode her. Da synes jeg det her var kjempebra samtale, dere. Jeg synes også jeg bare skal forte meg å si Aili, masse lykke til videre. Det er veldig spennende å høre på. Takk. Prøv å gjøre som Arnt og mange andre før jeg har gjort. Så det blir spennende å følge med på videre. Så det var en veldig bra samtale, Arnt og Aili, og logit å besøke deres. Tusen takk til deg også som hørte på i dag. Hør mer i neste episode av Merra Sakka. Migula halat.